Faktorisering og forkorting. Faktorisering, det vil si å skrive et tall som et eller, altså to eller flere tall ganger med hverandre. Sånn, så kanskje et godt eksempel der er 12, som man kan skrives først da som 6 ganger 2. Så 6 og 2 er da faktorer i 12. Og en måte å faktorisere 12 på, det er å skrive det som 6 ganger 2. Men det går an å skrive 12 som en, et produkt av enda flere faktorer, så hvis vi ser på 6 da, så kan jo det skrives som 3 ganger 2. Og da er det på en måte ikke mulig å gå lenger med tallet 12. Vi har faktorisert det mest mulig. Fordi nå har vi skrevet det som et produkt av bare primtall. Og primtall er et tall som bare kan deles på seg selv eller en. Så vi kan skrive 12 da mest mulig faktorisert som 2 ganger 2 ganger 3. Du ser her så har jeg skrevet de faktorene i stigende rekkefølge. Vi kan prøve et annet tall. Vi kan prøve 72. Ja, de som kan gange tabellen, dem det vi jobber med nå her, kalles på faktortrær. De vet, de som kan gange tabellen litt, de vet at det her er det samme som 9 ganger 8. Ok, da har vi laget to faktorer av 72. 72 er det samme som 9 ganger 8. Men det her er ikke de minste faktorene vi kan bruke. Fordi 9 kan jo skrives som 3 ganger 3. Og 8 kan skrives som 4 ganger 2. Og nå, vi kan til og med se på 4. Den kan skrives som 2 ganger 2. Men de nederste tallene vi får her nå, de er de minste faktorene vi kan bruke til å skrive tallet 72. 72 kan da skrives hvis vi bruker samme skrivemåten som her oppe, som 2 ganger 2 ganger 2 ganger 3 ganger 3. Så det her å bruke faktortrær som vi har gjort her, finne et gangestykke i gangetabellen som er det tallet, og så løse det mer og mer opp sånn at du ender opp med primtallene, det er en måte å finne faktorene til et tall på. En annen måte vi kan bruke akkurat 72 som eksempel, det er den her. Ikke sikkert du har vært borti den, eller kanskje det er akkurat den du har vært borti. Først prøver vi å finne ut, kan 72 deles på 2? Ja, det er jo et partall, så det kan deles på 2. Ja vel, da deler vi det på 2. 72 delt på 2, da får vi 36 som svar. Og så prøver vi å finne ut, ja, men kan 36 da deles på 2? Ja, det kan det, det er fortsatt et partall. 36 delt på 2 blir 18. Og så prøver vi med 18. Kan 18 deles på 2? Ja, faktisk. 18 delt på 2 blir 9. Og så prøver vi på nytt igjen. Kan 9 deles på 2? Nei, det kan det ikke. Ja, men da får vi prøve med neste tall. Kan 9 deles på 3? Ja, det kan det. Og da får vi svare 3. Og da står vi igjen med 3. Kan det deles på 2? Nei. Kan det deles på 3? Ja. Og da får vi ut svare 1. Og da skal vi stoppe. Og vi stopper alltid når vi ender opp med 1. Og faktorene i 72, dem finner du da her. 72 kan da faktoriseres på denne måten også. Vi skal prøve denne siste metoden på et annet tall. Vi kan bruke tallet 156. Fordi denne metoden er best når du får veldig store tall. Mens denne faktortrærmetoden, den er kanskje best når du har ganske små tall. Ja, da så lager vi denne streken nedover sånn. Deler 156 på 2, og da får vi, ja, hva blir det? 14.
1416, 78, vi svarer der. Og 78 er jo et partall, så det kan deles på 2, og da får vi 39. 39 kan ikke deles på 2, for det er ikke noe partall. Kan det deles på 3? Ja, det kan deles på 3. Og da får vi 13 som svar. Og 13 er et primtall, men vi kan fortsatt dele 13 på 13 for å få 1. Så faktorene i 156, dem har vi her. Og dermed så kan 156 skrives som 2 ganger 2 ganger 3 ganger 13. Så da er det spørsmålet, hva i verden har det her med forkorting å gjøre? Jo, det har selvfølgelig med forkorting å gjøre, og det har med, kan du si, den lureste måten å forkorte en brøk på. Vi kan bruke to av de her tallene som teller og nevner i en brøk. Vi kan si at vi har brøken 72-156 teller. Nå har vi allerede faktorisert både 72 og 156. Så vi kan med et lurt lite grep her skrive dem opp sånn her. Sånn 2 ganger 2 ganger 2 ganger 3 ganger 3. Det var 72. Og 156 kan skrives som 2 ganger 2 ganger 3 ganger 13. Og så husk på brøkstreken. Og nå forkorter vi. Og det vil rett og slett si å stryke en toer der og en toer der. En toer der og en toer der. Også toeren og treerne kan ikke strykes, men den treeren der kan strykes mot den treeren der. Og da står vi igjen med mye mindre tall, både i teller og nevner her. Så det vi står igjen med er da 2 ganger 3, 13 deler. Og det er det samme som 2 ganger 3 blir 6, 13 deler. Så det her er da den brøken som man kan skrive i stedet for 72-156 deler, som er den brøken som man minst nevner. Og da har vi forkortet den brøken der mest mulig. Altså først faktoriserer vi tallene, enten med det her faktortremmetoden, eller med den her strek- og faktormetoden. Og så ender vi opp med en sånn rar brøk som det her med gangingfaktorer, så stryker vi de felles faktorene opp og ned. Slutt står vi igjen med en liten enkel brøk, sånn som det her. Ok. Dette er kanskje litt vanskeligere å forstå og få til enn en del av det andre vi har sett på til nå. Allikevel skal vi lage noen oppgaver her som ikke er alt for vanskelig. Faktoriser. Det er bare en oppgave. Faktoriser og forkort. Q4, 76 deler. B. 45, 180 deler. C. 12, 42 deler. Og D. 35, 49 deler. Og det her er da den eneste oppgaven om faktorisering og forkorting. Vi kommer stadig vekk bort i akkurat det her når vi går videre med brøk. Men prøv å gjøre det her selv, uten min hjelp, og så skal jeg vise løsningen etterpå.